Ja, velkommen til film nummer to. Nå har jeg bruna kjøttdeigen ganske godt, så nå tror jeg den ser ganske grei ut. Nå skal jeg helle oppi pulver. Veldig bra. Sånn. Det blir litt av en pulver. Da får jeg all pulveret. Jeg bruker sterk krydder jeg da, men noen kan også bruke mild eller medium. Det kan dere anbefale selv om det er hva dere vil ha. Så heller jeg oppi 1 dl vann. Sånn. Og det som er viktig nå, det er å blande pulveret og vannet og kjøttet veldig godt sammen, så alt trekker seg inn i selve kjøttet. Det er veldig godt. Jeg synes dette kommer til å bli kjempegodt også. Skal vi se, dette blir kjempebra. Vi er straks tilbake. Det som mangler nå, det er det kjellet her. Jeg skal ikke bruke alle, jeg skal bruke noen. Inn i ovnen her, på ca. 180 grader i 5 minutter. Ikke mer, pass på 180 grader i 5 minutter. Kjøttdeigen skal få godgjøre seg litt av, nå må jeg passe veldig godt på den, så ikke den blir setter seg litt for meg, det går veldig bra. Men ikke mer enn 180 grader og 5 minutter på disse kjella. Da er maten klar. Da skal jeg spise og kose meg. Ha det, mine venner. Vi ses. Hei, hei. Yay!